Soldat på Vestfronten. Historien om Alf Dramstad av Knut Flovik Thoresen. Alf Dramstad kjempet på Vestfronten i sluttfasen av 2. verdenskrig. Denne boken forteller om hans oppvekst i Trøgstad, hans reise til USA og familien han fikk der, samt innsatsene under krigen. Med litteraturliste og navneregister. For å lese mer om boken, klikk linken under.